Her kommer skuespillerne. Og nå litt action. God morgen. Hei, jeg heter Michael Jackson, og dere skal i fengsel. Nei! Hjelp! Slutt, Michael Jackson! Hva er galt med deg? Ikke ta meg! Hjelp, mamma! Mine gode venner. Jeg er en gutt, ikke en mor. Du ligner på en mor. Romvesenet kom! De gikk igjen. Nei! Oi. Hvor skal vi? Hjelp. Jeg fikk nei. Nei, hvem kommer? Hvem kommer? Han skal til deg på oss. Nei, hjelp! Nei! Er det en gris? Det var jo kjent.